Bizim köylü orkestra. Mitt navn Neo Dada. Jeg vil også be om litt mer sitar i min monitor. Det mulig å få litt mer sitar i monitor? Ja, på bass, mine damer og herrer, Ace of Base. På vokal. Roger Gnagra, Vimrøftig Pizza, Bøttpløgg Larsen. Direkte fra Nederland, Lars Frank på saksofoner. Engel fra Adamstuen, a.k.a. Petter Kragstad på tangentur. Og ingen ringere enn Anders Kregnes Hansen på vibrafon, også kalt Zimpukru Kafuru Sotoro Tampaka. Og på trommer, selveste Terje Kristesnipp. Yeah.
la la la
symbolsk lyd på hva vi føler for dere. En symbolsk lyd på hva vi føler for dere. Det er vårt hjerte som går som et lokomotiv. Det kommer, kjære. Thank you.
Oslo! Daniel Frank, mine damer og herrer. Står på første rad. Flokk om ham, om dere vil. Flokk dere om ham! Jeg legger merke til at jeg sa ham, og ikke han. Gjerne ha litt mer vibrafon. Gjerne litt mer vibrafon. Sikk hukker du for poppåka Sototo-Toro. Mykt og atonalt gjerne. For nå blir det nemlig vibrafon og auksjon. Ja, mine damer og herrer. Det meget viktig at dere holder tåta nå. Hold tåta, for dette meget viktig. Dere jo samlet her av flere grunner, men en av grunnene at det blir utgitt en kassett i kveld. Det viser seg at kassetten har fastnet i tullen, fordi tollvesenet mente at denne plasten var mistenksom. Derfor, nei, det var mistenksom. Jeg mente mistenksom, faktisk. Jeg trodde det var en annen toller. Poenget i hvert fall at det eneste eksemplaret vi har av kassetten det dere hørte innledningsvis, altså presentert av den tyske Brecksmurfen, som dere kanskje dro kjensel på. Og denne personen en meget begavet person, men det spiller ingen rolle. Vedkommende presenterer altså kassetten. Så dere hørte side B av hele Der Tod der Gegenwartsmusik, som kassetten heter. Altså samtidsmusikkens død på godt bokmål. Denne da dandert inni denne nydelige kassettspilleren, som laget av, jeg sa for jeg lagt det noe i sted, den laget av Jonel Grande, som står der borte. Ja, for å gjøre en kort historie usedvanlig mye lenger enn det trenger å være, så vil jeg bare si at side A på kassetten og side B på kassetten krystet inn i en og samme kassett og lagt ned i dekk 1, altså her. Limt igjen med epoxylim, så dere kanskje kjenner duften av hvis dere står ganske nær scenen. Så har vi på kassett dekk 2. Her vi intet mindre enn den samme musikken reversert, altså baklengs, vrengt, vridd rundt. Tanken kun for å tekkes det, for å nå bredere ut. Og det logisk. Avantgarden jo motsatt av det folk flest liker, så da må jo det motsatte, altså baklengs, være noe som treffer. Jeg har limt på en liten skihopper for å nå ut til de som liker sport. Og så har vi en liten hund her for de som liker kjæledyr. På baksiden det intet mindre enn Sofie Elise, som ser ut mot oss, Norges mektigste mediekvinne. Og vi tenkte vi skulle starte på 10 kroner. Hører jeg 10 kroner for dette? 10 kroner fra Daniel Frank. Noen høyere? 20 kroner fra Else. 40. Hva sa du? 50? Var det noen annen som sa 50 før det? 60. Fra deg? 100. Hører du noen høyere enn 100? Shhh! Må du stille, vær stille bak her. Jeg ba deg om å spille, men likevel. Det gjelder ikke. Hører vi noen høyere? 200 fra Herren i svart. Herren i asbest. Herren kledd i asbest og epoxy byr 200. Det hans siste bud. Hører vi noe mer? Noen høyere enn 200? Første gang. Det 400 fra Marius? Ok, 400.
Hva sa du? Vi må bli ferdig og komme videre med musikken her. 400 ganske bra pris. Første gang allerede utelatt. Andre gang. Og så stakken. Hører vi 400? Det var et juksebud siden det var fra en som ikke her. Så hvem bød det budet som var lavere enn 400? Ok, det til deg. Du får den, 200. Men da ber jeg deg å fjerne denne fra scenen, for den giftig. Vi har testet den, og den virker ikke. Øyvind Hasnes, mine damer og herrer, den heldige eier av ureksemplaret av samtidsmusikkens død.
Frank, mine damer og herrer, på sopransaksofon og andre saksofoner direkte fra Nederland. Han øvd på noe helt annet. Kom hit nå. Drita full pilefjern. Han som ble stanset av tolv, men ikke har sett den. Vi hørte Disco Skridsko av Jono El Grande. Nå går vi over til et stykke fra et av våre tidlige album som oppkalt etter mig, nemlig Neo-Dada. Vi skal få høre hvordan det instrumentalt sett å kveles i all glede. The Choco King. Hold tåta. Hold tåta. Vi sparker til høyre og venstre. La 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 la.
Hjertelig takk skal dere ha. Det en, finnes det en håndverker I salen? En sagsbehandler? Gjør det det? Vi trenger sag, nemlig. For neste nummer. Og bevare meg vel! Vi har en som spiller sag I salen! Det mulig å få mer sag I monitor? Det på tide å spørre, det noen instrumenter dere ikke får godt nok med dere? Godt å høre. Vi bare lurte. Lydmann Bendik, ikke rykk på dine spaker. Vi bare lurte. Da skal vi prøve å få implementert Ole Henrik Mo, mine damer og herrer, på sag fra Claes Olsson. Det en sopransag, det ikke det? Daniel? Den til deg. Dette en sang til Hardanger Vidda. Den heter rett og slett Vidda. Og en gammel sleger tilbake fra 90-tallet. Med et gammelt ensemble som Stein Støren Bjerkakrosjur og Odden Sjeldal og jeg hadde på den tiden som het Vidda. Dette titelsporet til vårt eget orkester som vi nå hyller gang på gang. Gjennom de samme riffene som dere nå får høre. Thank you.
en vansinnig glöd och jag glider ingen nöd, för just detta är min bröd. Du kan tänka över detta, hjärnan vrider sig i smärta, handen står upp.
glans din aura strutta som en sol i stilla dunkert öde. Mine damer og herrer, Jonel Grande på bass! Preben på...
på Tangar. Han har veldig dårlig mage, det fordi han har spist mye kull I dag, som dere ser. Men I hvert fall så har vi da Ole Henrik Mo på sag. Lars Frank på saksofon. Legg merke til navnet Petter Sørli Kragstad på tangenter. Og ikke minst Anders Kregnes Hansen på perkusjon, vibrafon og det som verre Terje Engen alias Kristensnipp på trommer. Thank you.
Vær så god. Takk, kjære publikum. Dere fantastiske. Og vi avslutter med å gå av scenen.